Det er videre til klasse, sikkert. Fy faen. Hei. Nå skal jentene på tur. Første minutt på reise. Nei, nei. Hei. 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 Roma. Hei, Roma. Jeg filmer, Marie. Ja. Jeg er klar for Roma. Yeah! Klar for Roma. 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 Ja. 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 Det er bare selfie. Overdreven filming av Isak. Ja, ok. Takk. Ja. Takk. Ja. Det er litt kleint, men... ja. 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 Nei, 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 nei. Det er sånn. Ikke ruttet vann og format. Nei, det er samme. Ja, den da. Det er litt tunge i flyet. Aske bakerst her, så vi prøver bare å... Hör ni på mig? Det är så här att detta är första anhalten, första stopp. Och där nedanför så har vi spanska trappan. Sen så rakt fram så går vi via Daegu 80 som är den där dyra shoppinggatan med de där kämpedyra butikerna. Og så går bare bort til deg.
smäll, Milan. Smäll. Pavia. Yes. Happy days. Oi. Tá pegando, né?